Og hvor er det de legger energien sin? Jo, de legger jo den mot Europa, felles europeisk diskusjon, mot EUs institusjoner. Selv om det kommer fra små land, selv om det kommer fra små partier. Det var så interessant når jeg satt som nestleder i Internasjonal Røde Kors i fjor og hadde ansvaret for en sånn utenrikspolitisk avdeling for Røde Kors i Genève, og ba staben min gjøre en vurdering av de nye EU-parlamentarikerne. Altså, hvem er den viktigste politikeren i Europa nå for oss som en stor humanitær aktør i verden? Så det er ganske interessant, så hadde vi kommet tilbake. Du kjenner deg kanskje, vet du, Eva Jolie. Fordi at EU har verdens største utviklingsbudsjett, og det styres nå politisk gjennom parlamentet og i komitébehandling som i vårt storting, og den komiteen ledes av Eva Jolie. Hun er antakeligvis den mektigste personen nå i verden når det gjelder å styre viktige premisser og penger. Ikke fordi hun kommer fra et lite land, men hun kommer, altså hun kommer fransk i den sammenhengen, men hun kommer fra et lite parti, og det viser at man med godt politisk arbeid i høyeste grad kan få gjennomslag i EU. Eller, hva sier du om at Danmark tar kommissionæren for miljø og klima for en halv milliard mennesker? Ikke fem, men en halv milliard. Ikke fem millioner, men en halv milliard mennesker. Så det å velge EU, eller å velge innflytelse, det må vi få fram. Og så skal vi, og der har Europabevegelsen tatt et spesielt grep, vi skal gå nå djupt inn i konsekvensene og erfaringene med EØS-avtalen, på godt og vondt. Så vi har satt opp en gruppe med veldig spennende mennesker fra alle deler av norsk samfunnsliv, den er behørig presentert, hvor vi både vil følge det regjeringsoppnevnte utvalget nå, men så vil vi også presentere alternativene til EØS-avtalen i vår egen utredning i slutten av 2011, altså om et år, og håpe at vi da legger et solid grunnlag for det som da skal gjøre at vi får et godt stortingsvalg i 2013. 10 punkter på spørsmålet fra de som er invitert til denne frokosten. Hva skal til? For det første, så nytter det ikke å vente på at noe skal skje. Det ser ut til at vi har liksom ventet på det. Det var svenskesug, og det var finlandsug, og det var utvidelse, og det var euro, det var, jeg vet ikke hva det ikke har vært. Sist er Island, ikke bare på økonomi og fisk, men også på aske. Men uansett aske eller økonomi, så kommer ikke Island til å bevege oss nærmere EU. Det handler om norsk politikk, initiativet til å få opp en EU-debatt og et fremtidig EU-medlemskap kan bare komme fra Norge, internt i Norge. Vi har et flott land, vi har en bunnsolid økonomi. Det er klart det er ikke noe ytre som skal bikke oss nærmere europeisk integrasjon for vår egen del. Jeg har nevnt, vi må fokusere på EU som vår viktigste politiske arena. Vi må få EUs saker, ikke bare EUs saker, men EUs saker inn i norsk politikk. Vi må løfte inn i Stortinget, vi må løfte inn i norske medier alle disse sakene som handler om alt. Kultur, helse, sikkerhet, økonomi. Vise det nye EU. Og så må vi, det er veldig hyggelig å sitte med menigheter. Jeg holdt foredrag i Lillehammer i går, det var ikke like mye folk som her, men det var hyggelig. Og det er klart, det er bra det, å reise til Lillehammer og snakke til Europabevegelsen. Men det er klart, vi skulle ha vært på høyskolen, vi skulle vært på videregående skole, vi skulle vært og snakket med ungdom, vi skulle snakket med alle de andre. Det er litt, sånn er jo politisk arbeid. Det er den vanskelige jobben med å snakke med de andre, altså de som bare for noen år siden markert på meningsmålinger at de var for, og alle andre som sitter med noe uforløst. Det har vært så moro å komme som generalsekretær til Europabevegelsen og begynne å kontakte folk som ikke nødvendigvis har markert seg i Europadebatten før. Så langt skal det bare ja å få, for det er noe uforløst. Folk sier, jeg har ikke egentlig tenkt over dette på en stund. Jeg trenger å oppdateres. Jeg har litt gamle standpunkter. Gi meg en sak, gi meg noen argumenter, så er jeg med. Og så må vi, hva sier ungdommen, pese eller stresse politikere på alle nivåer mer. Vi må få flere politikere til oftere å snakke om europeisk integrasjon, altså de som er for det, gjerne de som er imot også, for vi er bare tjent med å få EU-debatten høyere.
Og rent taktisk, eller skal vi si strategisk, den viktigste neste milepælen, det å få uansett regjerings, altså uansett stortingsvalgets utfall, vi må få regjeringskonstellasjoner som ikke blokkerer for en god EU-debatt og eventuelt en EU-søknad i neste periode. 2013 er helt vesentlig, og 2013 begynner jo nå. Det er hva som skjer i 11-12 som styrer hva som skjer i 13. Jeg var innom merkevarer. Det er klart vi skal jobbe på merkevarer, vi skal jobbe med verdiene. Fra vår side så skal vi rett og slett bare gjøre, altså ikke bare, det er et stort arbeid, gjøre Europabevegelsen mer politisk relevant. Og så slutter jeg med et spørsmål, ikke nødvendigvis til dere her, men hjelp oss gjerne å diskutere det. Vi skal ha styremøte senere i dag, og vi skal ha rådsmøte, altså hvor folk kommer inn fra alle fylkene i begynnelsen av mai, og da skal vi diskutere. Er det på tide å sette opp et nytt årstall? Vi har sendt en prøveballong allerede i mediene som ble fanget opp med en gang. Er 2015 et realistisk år for å tenke en ny debatt om det blir folkeavstemning da i 15, 16 eller 17? Det får være så sin sak, men skal vi begynne å blinke i 2015? Skal vi ta nå og begynne å jobbe i dette lange løpet for? Og da har jeg lyst til å avslutte med et sitat som jeg synes er så fantastisk. Jeg har gleden av å være styreleder på Maihaugen, og har da de siste årene jobbet veldig med å være med på å få pusse opp Aulestad. Dette er tekstreklamen. Kommer man å se på et fantastisk Bjørnstjerne Bjørnson hjem når det åpner fra 15. mai. Men det var ikke det jeg ville si. Det var til dette med 2015, til debatten i stykket Det nye system fra 1879, så sier Bjørnson: hvor det ingen kamp er, kan det ingen, heller ingen seier komme. Takk. Tusen takk. Nordby nevnte dette med å snakke til menigheten. Vi har ikke bare med oss folk fra høyresiden som er opptatt av EU. Tidligere stortingsrepresentant Sigurd Grytten og en av initiativtakerne bak Radikalt Europa og er her, så han skal nå få ordet. Vær så god. Takk for invitasjonen. Det er jo liksom et spørsmål om Norge skulle kan bli medlem i EU, og også til for at Norge skal bli medlem i EU, liksom et av de store spørsmålene i livet. Og jeg har brukt store deler av livet mitt på akkurat det spørsmålet. Jeg begynte på å få si, AUFs landsmøte i 1992 til å si ja til EU. Det gikk dårlig, og så var det var distriktssekretær for Europabevegelsen i Hordaland i 94. Det gikk også dårlig. Jeg har egentlig holdt på siden med dette spørsmålet, som er: hva skal til for at Norge skal bli medlem med EU? Det er liksom, for meg så er det oppe der: er det livet etter døden? Er det en Gud? Blir Norge medlem med EU? Så det man baler med det, det er et eksistensielt spørsmål som jeg bruker mye tid på. Og det jeg gjør nå, jeg leder et selskap som heter Børsen Master, altså et kommunikasjonsbyrå, og vi jobber profesjonelt med kommunikasjon. Og da er det spennende å liksom ta fatt på dette eksistensielle spørsmålet igjen. Så det var veldig morsomt når Kristin spurte om jeg ville komme og si noe om dette. Det ble jeg veldig glad for. Og jeg fikk mange tanker i hodet med en gang rundt dette. Rent sånn, i forhold til det kommunikasjonsfaglige, så er det, jeg måtte si, et sånt grunnleggende barriere som ligger på ja-siden. Det er at det at vi står utenfor er status quo, det å gå inn er en endring. Det er oppoverbakke i utgangspunktet. Sånn at det å få flertall for endringen innebærer at du må skape en følelse i befolkningen om at det er behov for den endringen. Og det er ingenting i norsk samfunnsdebatt i dag som gir befolkningen noe som helst signaler om at det er behov for endring. Det er ingen debatt. Det er ingen som sier at vi har det vanskelig utenpå. Næringslivet er fornøyd med EØS-avtalen. Det er ingen politiske partier som ønsker en EU-debatt. De eneste to partiene som ønsker EU-debatt er Høyre og Senterpartiet, men det er med unntak av at de sitter i regjering. Jeg var leder av Europabevegelsen da Høyre satt i regjering, men da med samme selvmordsparagraf enn da med sentrum. Og da på det tidspunktet hadde vi flertall for norsk EU-medlemskap. Det var nærmere 60% ja. Og det var liten begeistring i Høyre for